guys. Jeg har fått hit til han Rune Trefeller med noen perverse maskiner, som du ser. Men bak her en skikkelig kvistkutter. Og så har vi noen stubber som skal fjerne, og nå skal han til å kjøre ut av et monster av en stubbefreser. På størrelse med gamle bil, faktisk. Ja, på størrelse med en liten Jeep. Ja. Da snakker vi stubbefreser. Da prater vi stubbefreser, ja. Så det skal bli moro å se han tar disse stubba. Litt moro med maskin. Alt som durer og bråker er moro. Ja. Spesielt når det er sånne farlige marsjer som du kan dra med armen inn eller noe sånt. Det er det som gjør det spennende og moro. Nå skjer det noe her, så ja. Et øyeblikk skal du få se. Vi snakker oss. Thank you.
trygt og plass på alle vi skal ha. Den er tett, den ikke regner gjennom, men den har egen strøm. En oppgradering av feltet her. Bra dette. Det blir jævlig bra det. Kom en jævn hage til slutt, kanskje. Fakka litt flatt her, så da. Endelig kvitt den der driten. Ja, fy faen. Jeg vet ikke hvor mange ganger du har prøvd å tømme på dem for å bli kvitt i. Nei. Du tar handen opp et par sekunder. Det har vel gått en 50-60 liter diesel, tenker jeg. Ja. Du tar handen bare på et par sekunder. Ja, helt rått. Ja, fy faen. Dette blir bra. Yes. Det er akkurat noen vanlige skill-høvelkniver, det der. Nei, det der er nok noen arbeidsstål og noen greier, da. Ja. 20 centimeter. Helvete, altså. Det er godsaker. Det stopper ikke, så fingeren borti der, altså. Nei. Det er ikke kniva, da. Det er innmatningsvalsen. Men jeg har noen kniver i bilen du kan se på. Ja. De er rå. Det er rått party. Ja, fy faen. Det er kniven. Er det kniven? Ja. Kniven til bliskutteren, ja. Nei, kviskutteren. Ja. Fy faen. Det er rått party. Det er rått party, ja. Ja. Ja, men da har vi i hvert fall kommet godt i gang til hagetesten. Ja. Med god hjelp fra Rune Trefeller. Ja, Eriksens tre utepartner. Ja. Nei, det er helt rått. Tatt 9 stubber. 9 stubber på under en time. Og en kvisthaug. Og en kvisthaug, ja. Utstyret har alt å si. Ja. Leker ikke butikk, jeg driver det. Ja. Nei, det var helt vidunderlig å få gjort. Smiler ikke. Da er det bare å tæle den godt, og så dere får båret ned og fått støpt litt nå, så blir det knakende bra. Det gjør det. Ja. Ja, tusen hjertelig takk. Jo, selv takk. Dette blir... Ole Petter, følg med da. Skal du? Det blir jo. Det blir jeg sitter og ser på deg på himpenert over det der som var til. Fy faen. Ja, så skulle jeg leide en sånn der liten pjokketmaskin selv, så hadde jeg kommet til å holde på i 2 dager, vet du. Bare med den, antageligvis. Ja. Det var knakende bra. En som mangler nå er en kald pils. Egentlig. Men jeg må kjøre. Ja. Ja. Jeg skal hjelpe RB. Ja. En pils enkel farge. Nei. Nei, men tusen hjertelig takk. Dette var... Selv takk. Fy faen, dette var ærlig for gjort. Jeg har ikke gjort mye mer enn jeg hadde tenkt. Ikke minst. Ja, ja. Nei, men det var ærlig.
Jeg tror jeg skal finne meg en liten pils, jeg.